jeg har 13 ubesvart anrop fra mamma. Whatever! Fett i melding nå, du er en idiot. Du må jo lese den. Tommy, det står at det er morder på vei. Du må gå med en gang, faren er på vei. Kom igjen! Faen, jeg glemte pianøttene! Du vet det da, Tommy. Nei, jeg må ha det. Hey!